Hei! I dag er jeg så heldig og skal fortelle dere om denne fantastiske båten, Elan GT5. Det som er spesielt med denne båten, det er at den er helelektrisk. Den har dobbelt elektrisk OceanVolt motorinstallasjon og drev med god kapasitet og god range. Hele 10 kWh per motor, pluss en batteribank på ca. 44 kWh per time. Så kjempespennende, innovativ, miljøvennlig, ikke noe diesel, ikke noe lukt og meget stillegående. Når det gjelder seilgarderoben på denne båten, så er den utstyrt med et storseil og en fokk og en genakker. Tidligere så er jo denne båten da helelektrisk, og det er god oversikt over batterikapasitet, de elektriske OceanVolt-motorene. Det er jo to motorer separate, slik at man kan da styre hver og en motor fra denne spaken. Det er BOG-instrumentering, en CES-plotter. Samtidig som det er en indikator på begge motorene som viser kapasitet og forbruk og rekkevidde og så videre. Så har man nå da autopilot selvfølgelig, og vi har trøsterpanel og tridata. Vi har også vinsjer som er elektriske. Alle tau og skjøter er trukket elegant tilbake til styreposisjonene, slik at det er lett å håndtere denne båten også alene. Det blir en fin lounge her ute med plass til veldig mange mennesker. To separate bord hvor man lett kan gå gjennom fra styreposisjonene og ned under dekk. Under her har vi en elektrisk grill, og så har vi da en kjøleboks i tillegg til kjøleskuff og kjøleskap nede, som er her. Cockpit-dusj finner man også veldig enkelt her nede, lett tilgjengelig til badeplattformen. På denne båten så er det da også en stor sprayhood, som dere ser. Det er et cockpit-telt som trekkes da over, slik at du får en ekstra stuerom under benkene på hver side. Høyttalere og lys på dørk i cockpit. Så i det hele så er dette en fantastisk fin uteplass som gir deg mange muligheter i alle sesonger og i all slags vær. Da har vi endelig kommet ned under dekk, og som vi ser i denne fantastiske, fine båten, så har jo da produsenten tenkt godt gjennom hele konseptet med en kombinasjon av cruising performance, en litt luksuriøs cruising-båt, hvor du har dekksaloon eller pilot-saloon-looken med lyse materialer, masse vinduer, og salongområdet er løftet opp i båten, sånn at man får en liksom sosial følelse av det også, å kunne følge med på det som skjer ute. Denne utgaven av Elan GT5, 43 fot, er en trekabins versjon. Store, lyse, flotte lugarer med mye skapplass, gode senger, mye vinduer og lys inn, samtidig som du har to utrolig fine bad. Båten bærer litt preg av luksuriøst interiør, hvor du har en kjempestor, fin, lekker salong. Du har puffer som du kan dra ut for å få større plass rundt bordet. Dette bordet kan man da også slå opp, så du får en salong med plass til mange. Det bordet kan også da senkes ned, hvor du får en behagelig sjeselong hvor man kan nyte late dager på sjøen.
Når man kommer ned til bysseområdet her, så har man også da elektrisk stekeovn med elektrisk plate. Du har en stor kjøleskuff, som veldig smart. Et kjøleskap i tillegg. Du har lekre benker med masse lys og en snerten løsning her, hvor man da kan kjøre opp benken for så å ha kaffemaskinen inni der og ta den bort når den ikke bruker den. Så det er en veldig smart løsning. Alt av skuffer og skap har demping. Her har vi også da et lite barskap. Og så har vi da mulighet for et kartbord her. Og så har du da oversikt over alt det tekniske. Og da har du hele tiden oversikt over kapasitet, rekkevidde, strømforbruk og så videre. Her har man da oversikt en Fusion marinradio, VHF og teknisk panel. Så da har jeg tatt dere med inn i masterkabinen. En lun, delikat, elegant og koselig kabin med eget bad, toalett og masse skap, hengeskap, skuffer, skuffunder, uttak til airconditioning eller til varme på kalde dager. Og alt av det tekniske, det er stikkontakt 220 volt, det er paneler til downlights og dimming i alle rom, både i salongområdet, i bysse og på bad og i kabinene. I akterlugarene, to akterlugarer. Her har man også betjeningspanel til downlights og lys inne i hyller, inn under over køyen og masse altså skap og god høyde. Styrbordlugaren har de samme bekvemmelighetene og viser en linje av luksuriøst interiør. Her har vi da det akterbadet på styrbord side med en egen dusjzone. Her har man et elektrisk toalett, hvorpå man har et manuelt pumpetoalett på badet forut i masterlugaren. Fine, lyse, trivelige, romslige bad. For å ta en oppsummering av Elan GT5, 43 fot fra 21 med dobbel elmotorinstallasjon fra Ocean Vault. Den har en seilpropell som lader mens du seiler og vedlikeholder strømkapasiteten ved økonomisk bruk. Den har doble styreposisjoner og har gått med instrumentering både utvendig og innvendig her bak meg for å ha god oversikt over kapasiteter i forhold til strøm og forbruk. Da ønsker jeg dere velkommen til visning av denne Elan GT5. Jeg skal ta dere med på en superfin visning og en opplevelse når dere tar turen.